skal rektor få igjen for å sparke meg ut av skolen. Au! Jeg datt ned fra do. Jeg skal begynne å tenne på skolen. Å nei, brannvisere. Jeg må løpe før rektor ser meg. Endelig kom jeg opp fra fallet. Det lukter svint. Brann! Jeg hørte en dunk. Hva var det? Jeg detter! Brann! Brann, ta meg! Jeg må komme meg ut av skolen. Jeg må løpe før rektor ser meg, hvis hun lever da. Du! Hva? Du brente skolen min. Nei. Heia! Det var lett. Ha det! Det gjorde vondt. Takk for at dere så på. Takk for at dere så på. Takk for at dere så på. Ha det!